Jeg heter Elisabeth Langsrud og jobber til daglig ved Institutt for sosialt arbeid ved NTNU. I denne videoen så skal jeg snakke om barns rett til medvirkning og den praktiske betydningen av dette. Hva betyr medvirkning? Medvirkning, det kan romme flere ting, og det er dermed mulig å forstå medvirkning på mer enn én måte. Dette kan dermed bli et ord man bruker uten at man egentlig er bevisst hva det betyr, og hvilke forventninger som ordet utløses hos den andre. Veronica Paulsen poengterer i boken «Barn og unges medvirkning i barnevernet» at ordene vi bruker, de påvirker hvordan vi tenker og dernest handler. Så en rettsanvender som tenker at medvirkning det er å informere barnet, kan handle annerledes enn en rettsanvender som tenker at medvirkning jo, det er en prosess hvor barnet skal være med som en aktiv samarbeidspartner. Det kan igjen føre til ulik praksis. Norsk synonymordbok assosierer medvirkning bl.a. med å bidra, gjøre sitt, influere med videre. Selv om disse begrepene heller ikke er ensbetydende med én ting, så har det til felles at de én eller annen form indikerer deltakelse, men uten at man tillegges det fulle og hele ansvaret alene. Rent språklig så hentyder forstavelsen med at det er noe som skjer sammen med andre. Virkningsaspektet kan vi forstå som at det vi gjør sammen, fører til noe, at vi er med på å påvirke at noe skjer. Det er dermed nærliggende å oppfatte at et barn som medvirker, er en som spiller en aktiv rolle med betydning for resultatet. Barnekonvensjonen gjelder som norsk lov etter at den i 2003 ble inkorporert i menneskerettsloven. Norske myndigheter er gjennom dette bundet til å overholde konvensjonsbestemmelser. Det innebærer at både statlige myndigheter og kommunale instanser som barnevernstjenesten må utføre sine oppgaver innenfor rammen av Barnekonvensjonen og de øvrige menneskerettighetene. Det er konvensjonens artikkel 12 som danner utgangspunktet for barns rett til medvirkning etter norsk rett. Artikkelens nummer 1 lyder slik. Partene skal garantere et barn som er i stand til å danne seg egne synspunkter, retten til fritt å gi uttrykk for disse synspunkter i alle forhold som vedrører barnet, og tillegge barnets synspunkter behørig vekt i samsvar med dets alder og modenhet. Den 14. mai 2014 så ble sentrale menneskerettighetsbestemmelser inntatt i Grunnloven. Herunder en egen bestemmelse om barns rettigheter i Grunnlovens paragraf 104. En egen grunnlovsbestemmelse om barns medvirkning bidrar til å tydeliggjøre en politisk forutsetning om at barns rett til medbestemmelse skal være en realitet i Norge. Første ledd. Annet punktum reflekterer Barnekonvensjonens generelle prinsipp om barns rett til å bli hørt i artikkel 12. Bestemmelsen er lagt tett opp til konvensjonens ordlyd og gir medvirkningsretten grunnlovsrang. De har rett til å bli hørt i spørsmål som gjelder dem selv, og deres mening skal tillegges vekt i overensstemmelse med deres alder og utvikling. Både Barnekonvensjonen og Grunnloven refererer til retten til å bli hørt, som innebærer en rett til deltakelse. Men i henhold til ordlyden er grunnlovsbestemmelsen begrenset til saker som direkte angår et barn, i motsetning til barnekonvensjonsartikkel, hvor det er tilstrekkelig til at et barn kan bli berørt. Derfor må Barnekonvensjonen brukes i tillegg til Grunnloven, da førstnevnte gir barnet utvidede rettigheter til å delta, f.eks. rett til å delta i samfunnet, på en generell, demokratisk måte. Verken Grunnloven eller Barnekonvensjonen benytter direkte ordet medvirkning. Men det fremkommer av Barnekomiteens generelle kommentarer at barnets rett til å bli hørt og komme med sin mening innebærer en aktiv involvering av barnet i saken, og at artikkel 12 skal forstås som barnets rett til medvirkning. Ifølge juridisk teori så rekker imidlertid ikke artikkel 12 så langt som til at den gir barnet partsrettigheter i saker som de er involvert i. Men her vil eksempelvis barnevernsloven bidra til ytterligere å styrke barnets rettigheter i
i barnevernssaker. Ettersom både menneskerettsloven og grunnloven oppstiller rettslige forpliktelser for barnevernet til å la barn medvirke i alle saker som vedrører barnet, kan bestemmelsene i barnevernsloven synes noe overflødige. Imidlertid så er det flere viktige poeng med at bestemmelser om barns rett til medvirkning også er inntatt i barnevernsloven og i andre særlover som regulerer forhold som angår barn. For det første så bidrar det til å synliggjøre medvirkningsretten for den lovanvenderen som foretar handlinger og beslutninger som berører barn. For det andre så kan det bidra til å klargjøre betydningen av barnets medvirkningsrett på det konkrete rettsområdet. I tillegg så vil pedagogiske gjentagelser om barns rett til medvirkning i særlovgivningen i seg selv kunne bidra til at retten generelt gir større oppmerksomhet innenfor norsk forvaltningspraksis. Barnekomiteens anbefaling det er at medvirkning i praksis får karakter av deltagelse i form av løpende utveksling av informasjon og meningsutveksling mellom de voksne og barna. Denne utdypningen av hvordan barnets medvirkningsrett kan omsettes i barnevernstjenestens praksis, kommer i norsk rett til uttrykk i en egen forskrift til dagens barnevernlov. Og i forskriftens paragraf 5 så operasjonaliserer barnets rett til medvirkning som en prosess som må utøves under hele sakens forløp. I 2018 så ble det gjort viktige endringer i barnevernloven som tydeliggjorde barnets rett til medvirkning. Ifølge barnevernloven paragraf 1-6 så har barn som er i stand til å danne seg egne synspunkter rett til å medvirke i alle forhold som vedrører barnet. Bestemmelsen den tydeliggjør barns rettigheter etter barnekonvensjonen og grunnloven gjennom å presisere at det gjelder i alle forhold som vedrører barnet. Det er ikke fastsatt noen aldersgrense for barnets rett til å medvirke, noe som er i samsvar med både barnekonvensjonen og grunnloven. Dette fordrer at barnevernstjenesten i den enkelte sak utviser skjønn med hensyn til både når og hvordan barnet bør medvirke. Dette harmonerer med forståelsen av barns rett til å bli hørt som en integrert element i barnevernstjenestens vurdering av hva som er til barnets beste. Det er et hensyn som må tas i enhver sak, uavhengig av barnets alder. Retten til medvirkning styrkes ytterligere gjennom lovens paragraf 1-7, som slår fast at barnevernstjenesten skal utføre sitt arbeid med respekt og så langt som det er mulig i samarbeid med ikke bare foreldrene, men også med barnet. Utover bestemmelser som direkte omtaler barnets rett til medvirkning, så inneholder også barnevernloven bestemmelser hvor retten reflekteres mer indirekte. For eksempel barnevernloven paragraf 4-3, hvor samtale med barnet fremheves som en sentral aktivitet i en undersøkelse. Med endringene så ble det også innført nye krav til dokumentasjon. Paragraf 6-3a fastsetter blant annet krav til at barnevernstjenestens begrunnelse for de beslutningene som tas inneholder hva som er barnets mening og hvordan denne er vektlagt i saken. I kjølvannet av at EMD gjentatte ganger har konstatert at Norge har krenka EMKs artikkel 8, så ba Stortinget regjeringen om å sørge for at forslagene i ny barnevernlov er i tråd med Norges menneskerettslige forpliktelser, herunder barns rett til informasjon og til å bli hørt etter barnekonvensjonen. Som et resultat så viderefører blant annet ny barnevernslov paragraf 1-4 første ledd, tredje setning, barnevernstjenestens plikt til å gi barnet tilstrekkelig og tilpasset informasjon som et ledd i og som en forutsetninger for reell medvirkning. Barnet skal få ytre meningene sine fritt, og begrunnelsesplikten videreføres gjennom paragraf 12-5 som oppstiller en plikt for barnevernstjenesten å redegjøre i sine vedtak for hva som er barnets mening og hvilken vekt barnets mening er tillagt, samt hvordan barnets beste og hensynet til familiebånd er vurdert. Et ytterligere eksempel på barnerettighetsfokuset det er en ny presisering i paragraf 4-1, hvor bestemmelsens tredje ledd gir mulighet for unntak fra private parters rett til dokumentinnsyn for å legge til rette for at barnet skal kunne forklare seg mest mulig fritt til barnevernstjenesten. Nytt er også et pedagogisk grep med å gjenta barnets rett til medvirkning andre steder i barnevernsloven,
som for eksempel i kapitlet som regulerer forholdet da barn er plassert på institusjon. Følgende liste over bestemmelser tar for seg barns rettigheter til å medvirke, men er ikke direkte relatert til barnevernstjenestens plikter. Imidlertid så bidrar de til å tegne et bilde av den sterke påvirkningen som barnekonvensjonen har hatt på interne lovverk, og tydeliggjør at barnets medvirkningsrett følger barnet når det beveger seg på ulike livsområder og på forskjellige alderstrinn. I familien, på skolen, hos fastlegen, i kommunen, osv. Men hvordan opplever så de unge sin rett til å medvirke i møte med barnevernet? Selv om lovverket er tydelig på at medvirkning er en rettighet, så er det likevel rom for skjønn, fordi det i stor grad blir opp til de ansatte hvordan dette skal realiseres i den enkelte saken og i de enkelte møtene med barn og ungdom. Barneombudets ekspertgruppe hevder at de unge i for liten grad opplever å få medvirke ved at de ikke blir tatt på alvor, ikke blir hørt, eller får nok informasjon om egen sak. Deres budskap er at det er viktig for barn og unge at de får eie sin egen historie. To av ungdommene som Veronica Paulsen intervjuet i sitt doktorgradsarbeid, som begge gjennom sin oppvekst har hatt langvarig kontakt med barnevernstjenesten, sier følgende om hvorfor medvirkning var viktig for dem. De kan jo ikke få til å hjelpe på en bra måte hvis du ikke vet hva som egentlig er problemet. Og det kan du jo ikke vite hvis du ikke snakker med oss og hører på oss. Det er jo ikke noen andre som kan vite hvordan jeg egentlig har det, og hva jeg egentlig vil. Og hvordan skal de kunne hjelpe da? Jente på 23 år minner oss på hvem saken egentlig dreier seg om. Videre så peker jente på 21 år på verdien av aktiv lytting. Når de hører, faktisk hører på det jeg sier, så blir det lettere å snakke. Da kan vi liksom snakke om hva jeg vil da, uten at det er de som styrer hva jeg vil, hvis du skjønner. Barn har rett til å bli hørt, men her blir vi altså minnet på at det også handler om hvordan vi velger å lytte til den unge. Barns rettigheter kan altså ikke bare knyttes an til formelle rettssikkerhetsgarantier som lovbestemmelser. Selv om et godt lovgrunnlag er en nødvendig forutsetning for barnets rett til medvirkning, så vil altså ivaretakelsen av slike rettigheter i stor grad være avhengig av andre faktorer enn loven. I praksis så vil ikke de formelle rettssikkerhetsgarantier rekke lengre enn det som rent faktisk blir etterfulgt av barnevernstjenesten. Om og i hvilken grad barnekonvensjonen og nasjonale bestemmelser om barns rett til medvirkning i praksis tas til følge, jo, det avhenger jo blant annet av hvorvidt bestemmelsene er kjent hos de som er satt til å forvalte disse. Forvaltningen av barns rettigheter, det fordrer både kunnskap, ferdigheter og vilje hos den som foretar handlinger og beslutninger som berører barn, til å kunne sikre ivaretakelsen av barnets rettigheter gjennom sin praksisutførelse. Det handler altså om hvordan medvirkningsretten operasjonaliseres. Marie Nordvik stiller spørsmål i sin doktoravhandling om det er rettighetenes konstruksjon i seg selv, eller om det er det at barn er annerledes enn voksne, sett opp imot deres mulighet til å gjøre sine rettigheter gjeldende, som er den egentlige grunnen til at deres rett til medvirkning er så vanskelig å etterleve. Og hvis det handler om barns uselvstendighet som rettssubjekt, er dette da et moment som kan fraskrive barns rettigheter i praksis? Ikke ifølge Høyesterett, som har koblet medvirkning til kravet til blant annet forsvarlig opplysning av saken. Og det gjorde de altså i en sak der barnet var 13 år og formelt ikke hadde partstatus. Det er likevel ikke til å stikke under stolen at voksne de utøver stor innflytelse på hva slags meninger et barn er berettiget til å ha, og ikke minst på hvilke meninger som blir tatt på alvor når avgjørelsene skal tas.
Artikkel 12 berører nettopp denne kjernen i autoritetsforholdet mellom barn og voksne, som oftest befinner seg innenfor da samfunnets syn på at barn jo, det er sårbare individer, og den voksne den har en plikt til å beskytte barnet, også mot seg selv. Et allmenn syn på barn som sårbare, det kolliderer imidlertid, ifølge Norvik, med barnekonvensjonens rettighetsbaserte tilnærming til barn. Den anerkjenner barnet som et menneske med integritet, kapasitet og evne til samfunnsdeltakelse. Norvik viser i sin avhandling blant annet til Lundy og Park, som argumenterer for at sårbarhet ikke nødvendigvis er en særegen tilstand for barn. Å etterleve artikkel 12 krever derfor kanskje et annet perspektiv på forholdet mellom voksne og barn, særlig situasjoner og i kontekster som har stor betydning for barnets liv og barnets oppvekst. Som vi har sett, så oppstilles det ingen alderskrav for barns rett til medvirkning av ordlyden i hverken barnekonvensjonen eller grunnloven. Alder kan bety noe, men det skal også etter ordlyden ikke være det eneste grunnlaget. Det oppstilles nemlig også et krav til at man foretar en konkret vurdering i den enkelte sak for det enkelte barn om barnets modenhet. Og her er det viktig at vi reflekterer rundt hva det er vi leter etter når vi vurderer tegn på modenhet hos barn. Anerkjenner vi det samme hos barn som hos voksne, kan barn for eksempel skifte mening uten at vi automatisk betrakter det som et tegn på umodenhet. Har vi aksept for at barn kan uttrykke seg i ulike varierte former? Modenhetsvurderinger er krevende, og man bør kanskje derfor være litt varsomme med å trekke for raske slutninger, som igjen kan føre til at barn fratas muligheter til å utøve innflytelse på beslutninger og handlinger som er viktige for dem. Realisering av barns medvirkningsrett er avhengig av at rettighetenes kontekstuelle betingelser spiller på lag. Jeg oppfordrer derfor til økt bevissthet rundt hvordan vi tenker, ettersom det påvirker hva vi gjør. Benytt derfor gjerne følgende spørsmål som utgangspunkt for refleksjon i kollegiet. Hva opplever du og dine ansatte at i størst grad påvirker arbeidet med barn og unges medvirkning? Hvordan kan du og dine ansatte best sikre at den unge får erfare det å ha innflytelse på det som skjer i møte med barnevernstjenesten? For eksempel når foresatte eller kontaktperson i barnevernet andre mener noe annet enn barnet. Altså, hvordan påvirker det samarbeidet mellom dere og den unge? Og hvis den unge ikke tar kloke valg, hvilke konsekvenser synes du og dine ansatte at dette bør ha for den unges rett til medbestemmelse? Hvilke dilemmaer opplever dere at dere møter i yrkesutøvelsen? Litteraturen som ligger til grunn for presentasjonen, den ser dere her, fordyp dere gjerne i denne på egen hånd. Og jeg vil vel kanskje gjerne trekke fram da spesielt Norvik og Paulsen, som er komplementære, hvor Norvik snakker om, da fordyper seg i de rettslige normene som ligger til grunn for medvirkning, mens Paulsen da har snakket med barn og unge og deres erfaringer, de som har denne retten, som da barnevernstjenesten skal operasjonalisere. Og med dette så vil jeg si tusen takk for meg.